gjøre det her da? Dagens video faktisk ganske spennende. Det litt utenom det vanlige. Nå har Norecup-uka akkurat blitt ferdig. Hvis det noen der som bor under stein eller noe som ikke vet hva Norecup er, så er det verdens største fotballcup på Ekebergsletta. Så som du sikkert har sett i titlen, så har jeg intervjuet litt kjendiser. Jeg intervjuet mange av artistene som spilte på åpningskonserten. Og jeg intervjuet også Thomas Hay, som dere sikkert kjenner best som William fra Skam. Han spilte på fotballkampen, den der kjendiskampen, eller veldedighetskampen, som det heter. Det altså en fotballkamp hvor det kjendiser på hvert lag, og så spiller de for en god sak da, og så var det en fotball der og liksom. Så jeg tok også litt bilder med forskjellige folk der, blant annet Markus Grunner. Hei, folkens. Nå er vi på Norway Cup. Takk. Randulle, Markus Bailey. Og jeg tok også bilder med mange av dere. Så nå skal dere få se at jeg intervjuet blant annet Tix og andre artister som spilte på åpningskonserten, og også Thomas Hayes som spilte på verdikampen. Vær så god. Jeg heter Madden. Jeg er Emma. Jeg er med Peder. Hei sånn, jeg heter Peder Elias. Jeg er Thomas Hayes. Jeg er Tix. Hei. Og vi skal stille ham litt spørsmål. Hvilken sang skal du oppsende i det? Shotgun og neste sommer. Da skal jeg gjøre min siste single som heter I'll Be Alright. Da skal jeg spille to låter. Den første heter Good For You. Og så skal jeg spille en som heter Favorite Regret. Så da skal jeg ha med meg Hanne igjen. Da skal jeg spille to låter. Jeg skal spille Sjalu. Og så har jeg det. Jeg skal opptre med Happy og få til på hjernen. Love You Right heter det. Den handler om det å liksom slappe av på press som man kan føle på rundt om. For å drive musikk da, sånn som man går litt sånn rare veier. Det mer sånn, ok, slapp av så lenge jeg har det bra da, så er det... Det viktigste, liksom. Sjalu, den handler om å være sjalu, da. Hitparade, som handler litt om det der livet som vi lever nå. Og hvor lenge kan man egentlig holde på å ha det sånn. Det er jo en kjærlighetssang, da. At sånn å liksom være litt så sterk i kjærligheten, holde det litt fast og sånn. Good For You, den handler om at man kanskje ikke vil se ekskjæresten sin gå videre. Før det, at du ikke vil se henne snakke om noe nye, eller... Mens Favorite Regret, den handler om det å kanskje angre på at du har gjort noe, samtidig. Hvis du hadde vært med, så ville du kanskje gjort det igjen, fordi det kom noe godt ut av det. Shotgun-halden, jeg vet ikke hva den handler om engang. Neste sommer, den handler om litt sommer. Det her var jeg ikke noe flink på. Neste sommer handler om sommeret. Ikke denne sommeren, den handler om neste. Nei, den handler faktisk om denne sommeren. Jo. Og neste. Har du vært på Norecup før? Ja, men nå er det et par år siden. Ja, jeg spilte her for 2 år siden og 3 år siden. Du har vel ikke spilt her i fjor da, gjorde du ikke? Jeg spilte ikke i fjor, men jeg var her i fjor, fordi jeg hadde brukt en tå, så da var jeg assisterende lagetrener. Jeg spilte her i fjor. Jeg spilte her for 3 år siden. Jeg ga den første låten med Golden Light, og så hadde en tante som bodde rett bort her på Ekeberg, så jeg pleide liksom å stikke bort litt av og til om sommeren og titte litt. Men jeg har aldri spilt fotball her. Ikke for å spille, men bare vært her med å sette på Onkelbar, faktisk. Ja, du har jo vært på Norecup før, så har du noe sånn favorittminne fra Norecup? Jeg tror det var når vi gikk av sånn karakteller, og så var det veldig artig med mange folk, og så var jeg veldig inne. Jeg har ikke vært der og spilt fotball, men jeg har vært der og spilt med en annen artist. Da var jeg bakerst og spilte trommer. Jeg kan ikke spille trommer. Eller jeg kan jo spille trommer, men det låter jo ikke bra. Jeg spilte masse fotball her selv da, som kid. Jeg husker vi kom videre i en sånn kvartfinale mot noen sånne utlandske gutter. Jeg husker jeg var veldig stas da. Jeg har jo flytt rundt her. Hvis de så sjekket damer hvis jeg var 8 år, så det... Og beste minne må være første gang jeg var her. Aller første gang jeg var her var også når jeg spilte her første gang på den BDS-kampen. Det er jo det å stå på scenen, tror jeg. Det er det som er det morsomste. Det må bli første gang jeg spilte her. Det er så god folk, er så god å gire, så det er litt sånn... Nei, egentlig fra Trondheim så har jeg faktisk ikke fått vært så masse på Norecup, men det er jo alltid god stemning her. Har du noe sånn favorittfotballag? Team Tix. Jeg hadde vært et fotballag, hvis jeg kunne hatt 11 av meg, da hadde det vært en favorittlag. Supert. Null innbytte, bare meg. Er du noe interessert? Nei. Kanskje heller brødene mine? Ja. Ja, Manchester United. Har et favorittfotballag, og det er Lund. Og Stavik. Da er det jo Liverpool. Jeg er liksom Manchester United-fan. Det er Rosenborg, må støtte Trondheim litt. Hvordan føles det for deg når du er på scenen? Føles egentlig litt som jeg er liksom på fest med liksom alle bestevennene mine. Jeg synes det er hyggelig å se igjen folk som jeg har sett andre steder før.
Det føles veldig bra. Det jo jobben min. Men det alltid gøy å spille på Norway Cup. Det masse folk. Nå det blå himmel og 30 varmegrader, så ja. Det jo det morsomste for musikere. Det bare kjempegøy. Altså, gøy å se folk synge med. Ja, det den beste delsen som jeg Skummelt. Jeg redd for hvor feil. Jeg kjemperedd. Du gruer deg litt nå? Ja! Det var kjempegud vi gjorde. Hvordan visste du at du ville drive med musikk? Åh, det en lang historie egentlig. Men da bare, fant jeg bare plutselig ut at jeg var ganske flink til det. Jeg liker å drive med det, så har jeg ikke noe vits i å gjøre noe annet. Jeg gleder meg veldig mye. I august så slipper jeg et nytt prosjekt som kommer ut. Som foreløpig litt hemmelig, men ble veldig morsomt. Det var de spørsmålene egentlig. Tusen takk, Tis. Bare hyggelig! Nice, vær så god. Takk skal du ha. Takk. Bare hyggelig. Men da får du ha veldig lykke til da, Emma. Tusen takk. Ja, det var de intervjuene jeg gjorde på Norway Cup. Jeg rakk dessverre ikke å intervjue flere som spilte på den verdikampen, men her kan dere se litt bilder fra den fotballkampen med de forskjellige kjendisene og ja, litt forskjellig. Det var veldig gøy å se på den kampen. Men da var denne videoen egentlig ferdig. Jeg vet at den ikke ble så veldig lang, men den var jo litt utom det vanlige. Vi gjerne legge inn en stor tommel opp hvis du var på Norway Cup eller ønsket at du var på Norway Cup. Dessverre så går det ikke an å legge inn en kommentar i kommentarfeltet mitt, fordi det deaktivert. YouTube har deaktivert det. Sjekk den videoen her hvis du vil vite hvorfor. Men gjerne stikk innom noen av mine sosiale medier og legg noen tilbakemeldinger på videoen der, for jeg setter veldig stor pris på tilbakemeldinger fra dere, og dere best. Og så må du ikke glemme å trykke på den røde knappen hvor det står abonner eller subscribe, for det har blitt helt psyko-glad. Altså, vi nærmer oss 50 000, og det helt... Det helt sykt. Altså, what the frick? Da har jeg bare en siste ting å si, og det ha det bra. Vi ses neste YouTube-video, forhåpentligvis.